I oppgave 6.5c så skal vi finne summen av geometriske følger, så S3 og S8 er det vi skal finne. Så vi får oppgitt at vi har en geometrisk følge, og så får vi en viss informasjon, hvor vi da skal kunne utifra den informasjonen bruke den til å finne S3 og S8. La oss nå starte på oppgave I. Legg merke til at her får vi oppgitt hva den generelle summen er, så Sn står det her, er da lik 3nt. Ja, da er det ikke spesielt vanskelig, da er det å sette inn S3 da, som er da lik 3 i tredje, som er da lik 27, og så er det S8, som er da lik 3 i åttende. Så det er da svaret. Den er veldig grei, så her må vi bare skjønne at vi skal da sette inn for n i Sn når vi skal regne ut S3 og S8. Oppgave 2 derimot er litt vanskeligere. Her får vi da oppgitt de to parametrene som bestemmer en geometrisk følge. Så vi har at A1 er lik 2 og K er lik 4. Så husk da at vi har jo at A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8, og så videre. Så vet vi da at denne her er da 2, denne her er 4 ganger 2, denne her er 4 i annen ganger 2, dette her er 4 i tredje ganger 2, dette her er 4 i fjerde ganger 2, dette er 4 i femte ganger 2, dette er 4 i sjette ganger 2, og dette er 4 i sjuende ganger 2. S3 er jo da summen av den pluss den pluss den, og vi har også et uttrykk for S3. Den er da gitt sånn som det her, det er da A1 gange med K i tredje minus 1 delt på K minus 1, så dette er formelen for summen. Vi kunne jo bare summert dem for hånd her, men jeg ønsker at vi skal bruke formelen. Og A1 er 2, og K er 4, så dette er da 3 i fjerde minus 1 delt på 3 minus 1. Nei, det er omvendt. Beklager. Det er omvendt. Det er K er 4, så det er 4 i tredje minus 1 delt på 4 minus 1. Og da får vi 2 ganger 4 i tredje, 4 ganger 4 er 16, ganger 4 er 40, 50, 64, så det er 64 her, og så skal vi deles på 3. Eh, 64 er det samme som 8 ganger 8. Ja, jeg har glemt minus 1, ja, selvfølgelig. Jeg skjønte det var noe gærent her. Minus 1, sånn. Sånn. Så K, så, sånn, ja. Og så skal vi dele på 3. Dette her blir lik 2 ganger 63 deler på 3. Men 63 er 30 pluss 30 pluss 3, altså det er 21. Så dette her er da altså lik 2 ganger 21, som er lik 2 ganger 21, som er 42. Så summen er 42. Hvis dere nå summerer 2 pluss 4 ganger 2 pluss 4 i annen ganger 2, så får dere 42. Så S8 er lik, samme da, da er det A1 ganger K i åttende da, minus 1, delt på K minus 1, som er da lik 2 ganger 4 i tredje, nei, 4 i åttende da, minus 1, dele på 4 minus 1. Her trenger litt kalkishjelp, men 4 i åttende, hva er det for noe? 4 i åttende, så vi har 4, opphøyd i 8 er lik,
minus 1 er lik, og den her kan jeg dele på 3, så dele på 3 er lik 21.841 ganger med 2, som er lik, bam, 43.690. Så dette her blir 43.690. Ok. Oppgave 3, da får vi allerede oppgitt at S3 er 26, og at A1 er 1. Så den vil jeg skrive opp på nytt igjen. Så S3 er lik, hva var det jeg sa? 26. Og A1 er lik 1. Vel, hva er det vi mangler her? Hvis vi skal regne ut, så S3 har vi allerede regnet ut, så den vet vi. Så vi skal jo finne S10, som er lik A1 ganger K i tiende minus 1, delt på K minus 1, som er da lik A1, det er bare 1, så det er K i tiende minus 1, delt på K minus 1. Men vi kjenner ikke K, så vi må finne K. Og da må vi bruke dette kravet her, at S3 er lik 26, for å finne K. Så vi vet at S3 da, er lik A1 ganger K i tredje minus 1, delt på K minus 1. Som i dag A1 er 1, så blir det K i tredje minus 1, delt på K minus 1. Og den skal være lik 26. Og legg merke til at her har vi en felles faktor, nemlig 1, så her skal vi kunne klare å dele på k minus 1 faktoren. Så, okay. Så vi vet vi har et nullpunkt, har at k minus k er lik 1 er et nullpunkt. Når vi vet det, så kan vi skrive sånn der, k i tredje minus 1 er da lik k minus 1 gange, og nå må vi da prøve å redusere k i tredje minus 1 til et andre grads polynom. Så da blir det a k i annen pluss b k minus, pluss c. Sånn. Når vi da gange inn her, så får vi k a k i tredje gange pilmetoden, så får jeg AK i tredje pluss BK i annen pluss minus 1 da, minus 1 ganger C, det blir minus C, så får jeg minus AK i annen, så får jeg minus BK minus C. Ja, her skal være pluss CK her. Der, sånn. Da får jeg AK i tredje, det var den. Samle like led. Da får jeg pluss B minus A. K i annen, det var den og den. Og så får jeg pluss C minus BK, det var den og den. Og minus C. Og nå skal jeg da sammenligne koeffisientene. Så A må være 1. B minus A må være 0, for her har vi ikke noe andre grads ledd. Og C minus B må også være 0, for her har vi ikke noe andre grads ledd. Mens C må være minus 1. Nei, må være pluss 1. For det står minus der, og det står minus der, da blir det pluss. Så det må være, C må være 1. Men den her er det samme som at B er lik A, og den her er det samme som at C er lik B. Så A er lik 1, og B er lik 1, så alt er lik 1 her. Så vi får altså at da kan vi skrive, dette her var en, kall det en hjelperegning, så da får vi at S3 er lik K minus 1, og så setter inn A, B og C med 1 der, så da blir det K i annen pluss K pluss 1, sånn. Delt på k minus 1. Og det skal være lik 26. Kan stryke den. Så da får jeg k i annen
pluss k, sett den over, ja, det er pluss 1 da, lik 26, sett den over, så får vi k i annen pluss k minus 25 er lik 0. Da har vi endelig kommet til en posisjon hvor vi kan da regne ut k-en. Dette, husker dere denne her, denne sideregningen her, det var en øving langt tilbake i tid. Det var vel øving 2, tror jeg, eller 1, jeg tror faktisk det var øving 1, hvor vi da skulle finne, redusere et tredjegradspolynom til et annengradspolynom, dersom vi kjenner et av nullpunktene. Og her var det evident at det var et nullpunkt, men det var ikke så lett å redusere polynomet, og vi måtte da gjøre denne sideregningen. Her kan man også bruke vanlig polynomdivisjon for dem som kan det. Her har vi da en annengradsligning, og det er da a er lik 1, b er lik 1, og c er lik minus 25. Så her får vi at k er lik minus 1 pluss minus 1 pluss 4 gange 25 gange 1. Dele på 2 gange 1, som er delt på 2 da. K er da lik minus 1 pluss kvadratrot av 101 dele på 2. Kvadratrot av 101 er ikke noe, kan vi ikke forenkle, så dette her er da det er pluss minus da. Dette her er da svaret. Siden S, nå har vi da funnet to vekstfaktorer, så altså har vi k er lik minus 1 pluss 110 deler på 2, eller k er lik minus 1 minus 110, 101 mener jeg, deler på 2. Når vi da skal regne ut S10, så har vi da muligheten til det. Da har vi da, husk at det var K i tiende minus 1, det er på K minus 1. Og nå kan man bare sette inn tallet for K da. La oss se hva det blir. Det blir minus, la oss først starte med 101 da. Så tar vi kvadratrot av det, og så tar vi pluss 1, lik, og så vet jeg egentlig at det er minus da, og så deler jeg på 2. Sånn. 5,525 da, 5,525. Så da får jeg 5,525 oppi de tiende minus 1, delt på 5,525, minus 1. Så det var den her verdien. Så dette er da kallet da når ok. Eller S10, nå var det den der. Da skal jeg da summere dem. Da skal jeg trekke fra, så da får jeg, hva får jeg da? Da får jeg ok, da tar jeg 101 kvadratrot minus 1 er lik, dele på 2 er lik 4,525. Så da var det k10 minus 1, k minus 1 er lik 4,525, oppe i de tiende minus 1, dele på 4,525 minus 1.
Og da får vi, så disse her to summene her, disse to rekkene her, har jo da samme, er lik på S3, men de er ikke lik på S10, som dere ser. Regne ut disse uttrykkene her er en jobb for Excel. Jeg klarer ikke å gjøre på den kalkisen her. Så her er det bare å regne ut med kalkulator når dere kommer hit.